Piggle var veldig glad mens han lekte i sin favorittgjørmepytt. Plutselig innså han at hans kjære plysjgris, Piggy, var borte. Har noen tatt Piggy? Tenkte Piggle, og så overrasket ut. Med et forstørrelsesglass sa Piggle bestemt: vi må finne personen som tok Piggy. Vennene hans, Porky og Grisa, var enige. Vi skal finne Piggy, ropte de sammen. De startet søket umiddelbart, ivrige etter å løse mysteriet. De søkte gjennom høystakker og gikk så stille inn i den gamle låven. I redskapsboden var det et stort rot. Verktøy, hageutstyr og gamle potter var overalt. Vil vi noen gang finne Piggles leke? Spurte Grisa, bekymret. I lagringsområdet var det mange ting å klatre på. De klatret på stiger, esker og hyller. Men selv med all klatringen fant de ikke Piggles leke. På kjøkkenet så de under bordet, bak store sekker med mel og inne i alle skapene. Fortsatt ingen leke. Grisungene ble veldig bekymret. Men da, nær det store gamle eiketreet, husker Piggle plutselig. «Jeg husker nå», sa han spent. Han hadde gjemt Piggy under røttene for å holde ham trygg under en regnværsdag. Forsiktig tok Piggle Piggy fra gjemmestedet og klemte ham tett. Mysteriet løst, ropte han lykkelig. De andre grisungene hoppet rundt og feiret. Til slutt hadde Piggle rett og slett glemt hvor han hadde plassert Piggy. For en morsom og herlig dag, lo Piggle. Tilbake med Piggy, følte Piggle seg glad og hel. Han lekte til det ble mørkt og stjernene dukket opp på himmelen. Da natten senket seg over gården, sov grisungene under stjernene. Piggle hadde glade drømmer om sin kjære leke, Piggy.